Hallo, alle sammen. Hyggelig å se dere. I dag skal vi snakke litt om hva som et perfekt demokrati. Og det har det vært lang diskusjon om allerede. Og mange nok tilbøyelige til å tenke på Norge som et slags perfekt, om ikke perfekt, så i hvert fall et høykvalitetsdemokrati. For her har vi tross alt, alle over 18 år har stemmerett. Valgdeltagelsen ganske høy, den nesten oppe på 80%. Og aldri før har så mange kvinner og folk med innvandrerbakgrunn blitt valgt inn på Stortinget som i år. Det en rekord. Men vi egentlig så perfekt? For menn har jo fortsatt mer makt enn kvinner. Vi har ingen grense for hvor mye rike privatpersoner kan gi til et parti under valgkampen, som veldig mange andre demokratiske land har. Og under årets valgkamp så var det i hvert fall to tilfeller av vold mot politikere. Så det et forbedringspotensial her, og det vel det her potensialet som vi skal snakke litt om i dag. I forskningsprosjektet Tilstandsanalyse av det norske demokratiet, eller TINDE som det heter på forskermunnet, så har noen veldig dyktige forskere satt seg for å måle styrkene og svakhetene til det norske demokratiet. De som skal fortelle om det prosjektet her i kveld, det prosjektlederne selv. Det Sirianne Dahlum, som førsteamanuensis ved Institutt for statsvitenskap på UiO, og det Karl-Henrik Knudsen, som professor ved samme plass. Og begge seniorforskere ved PRIO, og de tungt involvert i prosjektet Varieties of Democracy, som da konseptualiserer og måler demokrati i hele verden. Og i kveld så skal de gi oss da en statusoppdatering for prosjektet, og da ikke funn, som det ble annonsert i arrangementet. For så langt har de ikke kommet enda, dessverre. Det kommer først til neste år, så vidt jeg har skjønt. Ja. Så vi har noe å glede oss til. Statusoppdateringen todelt. Karl-Henrik skal først presentere hva de vet per nå, og hvordan de skal gå fram for å utvikle det her demokratimålet. Og i tillegg skal han vise eksempler på konkrete forhold som påvirker Norges plassering i denne demokratiskalaen. Og Sirianne skal da hint om mulige funn som man kan forvente at de kanskje kan finne til neste år, også sagt på en litt sånn forskermunne måte. Og det skal hun blant annet gjøre ved å vise til ulike utfordringer som andre demokratiske land opplever, og betydningen av politisk kultur og institusjoner og eliter. De skal snakke i 15 minutter hver, og så skal vi høre noen korte kommentarer fra to eminente politikere som vi har med oss i kveld, før vi setter i gang med en liten panelsamtale. Karl-Henrik, vær så god. Tilstandsanalyse av det norske demokratiet, TINDE. Det var jo først etter at vi hadde levert prosjektet her at kona mi sa at du er klar over at dette ligner veldig på Tinder. Jeg er sikker på at dette er et signal dere vil sende ut. Men det er noe som tanken vår, Sirianne, var vel at det er fjelltopp, det er en tinde. Det var en fin analogi da for tankene rundt demokratiet. Fordi som Thea allerede har påpekt, så er det to utgangspunkter her som viktige å ha i bakhodet når vi skal begrunne hvorfor skal vi bry oss om og undersøke noe som alle kan være enige om, alle fornuftige mennesker, tror jeg, kan være enige om at fungerer relativt godt, i hvert fall i komparativ sammenheng. Ser man på tvers av historien, eller ser man på tvers av land, så er det ikke noe tvil om at det norske demokratiet er velfungerende. Men som Thea allerede har nevnt, punkt 1 her, vi liker å tenke på statsvitere, politiske filosofer og andre, tenke på demokratiet som et ideal. Robert Dahl er en nylig avdød amerikansk statsviter som var veldig klar på dette. Altså, det perfekte demokratiet, det finnes ikke. Vi har i hvert fall ikke observert det enda. Det et ideal som systemer som vi observerer i praksis bare kan nærme seg mot. Og det har noen viktige konsekvenser for hvordan vi tenker rundt også det norske demokratiet. Hvis demokrati et ideal, så betyr det at det finnes et forbedringspotensial, uansett hvor godt det fungerer. Så det et viktig utgangspunkt. Det andre utgangspunktet, og som lå veldig klart da i annonseringen fra KMD, som finansierer prosjektet, det at vi skal tenke bredt.
Hvis man spør 10 statsvitere, hva er demokrati, så får man 6 forskjellige svar, tror jeg, konkret svar. 5 eller 6 svar. Jeg har ikke prøvd det nå, men noe rundt der. Du får ikke 10 svar, og de 10 svarene vil ikke være vidt forskjellige, men du vil få forskjellige svar. Og det knytter seg til at det finnes demokratidefinisjoner som relativt tynne i den forstand at de fokuserer kun på valg, eller i hovedsak på valg, kanskje sivile rettigheter. Og så finnes det andre som legger på ekstra dimensjoner, og forskjellige forskere vil vektlegge ulike dimensjoner. Så det KMD da ønsker er at vi ikke skal gå ut og måle vår favorittdefinisjon av demokrati, det skal vi ikke gjøre. Vi skal måle ulike aspekter ved demokratiet, definert på litt ulike måter. Så når vi måler deliberativt demokrati, for eksempel, så betyr det ikke at det er vår favorittdefinisjon. Men vi skal se på alle aspektene. Så 2 spørsmål som egentlig er ganske tett knyttet sammen. På hvilke områder har da det norske demokratiet forbedringspotensial? Hva er de relative styrkene, og hva er de relative svakhetene til det norske demokratiet? Det er på en måte de styrende spørsmålene for oss. Dette her er den såkalte polity-indeksen. Samfunnsvitere som har jobbet med demokrati historisk har ofte brukt denne polity-indeksen, i hvert fall inntil for noen år siden, så var den mest brukte demokratimålet på tvers av land og tilbake til 1800. Og polity-indeksen kjennetegnes ved et vanlig problem ved sånne brede demokratiindekser. Altså det er flere problemer her, men det skal vi ikke gå inn på nå. Men hvis dere ser her, i 1898 så banker Norge i taket. 10 er den høyeste scoren. Det er da vi får allmenn stemmerett for menn. Det var ikke engang alle menn som fikk lov til å stemme. Det er noen nyanser videre der også. Men før kvinner i det hele tatt fikk stemmerett, så scoret polity Norge på 10. Og dette er jo selvfølgelig ikke vanskelig å være uenig i at Norge var langt fra et perfekt demokrati før kvinner hadde stemmerett. Dette her sier noe om et generelt problem ved mange demokratimål, som hvor setter man taket? Skal det være relativt vanskelig å bli målt som et godt demokrati eller ikke? Så det vi ønsker å gjøre i dette Tinder-prosjektet, det er å sette dette taket veldig høyt. For skal det ha noen betydning, det vi gjør, så må vi sette standarden veldig, veldig høyt. Så dette er et helt annet mål på demokrati. Dette er en såkalt Liberal Democracy Index fra VDEM, Varieties of Democracy-prosjektet, som Thea alt nevnte, Sirianne og jeg har vært involvert i. Og vi kommer til å trekke mye på målene derfra når vi også skal måle det norske demokratiet. Og her kom da Norge på tredjeplass, hvis man er veldig opptatt av rangeringer og slik, som mediene ofte er hvert år. Vi ser det er noen usikkerhet der. Det er ikke godt å si om Norge er på en 0,80 eller en 0,87. Det er ikke så veldig godt å si, men Norge havner relativt høyt opp også på denne indeksen. Men dette er altså da en indeks som har 1 som teoretisk høyeste mulig verdi. Der er det ingen land som har vært en gang i nærheten av. Så dette er i hvert fall noe som da ligner litt på det vi ønsker å gjøre, selv om vi vil gjøre det enda vanskeligere å komme nært toppen, hvis vi skal si noe om Norge som høykvalitetsdemokrati. For det er ting å ta tak i. Det blekner kanskje hvis man sammenligner med mer autoritære, det blekner med land mange andre steder i verden, eller hvis man går tilbake i historien også for Norge. Men det er momenter her, og Thea har allerede nevnt noen, volds- og trusselepisoder under årets valgkamp. Dette med å kunne stemme fritt uten og at politikere skal kunne delta i valg uten å frykte represalier er helt sentralt for det såkalte valgdemokratiske aspektet, for at valg skal fungere etter intensjon. Så er det noe med hvilke grupper, hvis man tenker på det som ofte kalles for det egalitære prinsippet ved demokrati, at ulike grupper har relativt lik innflytelse, at de ikke har forskjeller i praksis. Kan vi se at bare halvparten av unge menn, jeg tror det var uten utdanning, stemte, tror jeg det sto. Så det er enorme forskjeller mellom ulike befolkningsgrupper på hvem som stemmer. Og rasjonelle politikere vil da selvfølgelig lytte mer til de gruppene som stemmer oftere. Det skulle bare mangle. Det ville vært rart om politikerne ikke gjorde det. Spytting og hetsing, og politikere som trekker seg fra politikken. Og så, vi har Hans Petter Graver her, så måtte vi jo nesten ha med en liten fra et år tilbake, krisefullmakter og forholdet mellom storting og regjering. Bare for å illustrere noen mediesaker hvor det norske demokratiet har vært
vært i mediene siste året. Så satt jeg og lekte meg litt med noen tall, altså bare for å igjen gi et eksempel. Hvor det Norge? Dette er en indikator jeg har ikke satt på noen y-akse. Det var litt for at dere skulle gjette. Her har vi en indikator jeg har laget som sier noe om relativt lik fordeling av politisk innflytelse. Hvor Nederland skårer helt perfekt. 1. USA nesten ned mot bunnen. Jeg kan da røpe at dette det amerikanske senatet, mens Norge skårer på 0,443. Dette kunne vært en indikator som kunne gått inn i vår indeks. Kanskje skal den det. Dette er rett og slett målet på hvis du tar andelen, antallet velgere per stortingsrepresentant i det best, i det minst representerte, mest underrepresenterte valgdistriktet. Akershus i Norge faktisk. Og deler det på hvor mange velgere det per representant i det mest representerte, best representerte valgdistriktet, Finnmark. Så vil vi si at en stemme i Finnmark teller mer enn dobbelt så mye som en stemme i Oslo. Senatsvalg i USA, veldig mye lettere å få innflytelse hvis du bor i Wyoming enn i California, mens i Nederland har man et valgdistrikt. Så, og jeg skal ikke bruke tid på dette, men jeg må nesten liste personene. Dette Sirianne og meg. Og så Tore Wiig i salen her, så jeg kan begynne med han. Bjørn Erik Rask, Jan Erling Clausen, Elin Haugsardalern, Martin Søyland og Sara Hagfors er det da prosjektgruppen. En komplementær prosjektgruppe som har satt sammen av mennesker med ulik spisskompetanse på ulike aspekter ved det norske demokratiet. Men hva mener vi altså med demokrati? Og her et diagram som jeg har stjålet fra Varieties of Democracy. Valgaspektet, valgdemokratiet, er i kjernen på de aller fleste moderne definisjoner av demokrati. Nesten uansett hvordan man tenker rundt demokrati på statlig nivå i dag, så må frie og rettferdige valg med relativt brede utvidet stemmerett være med. Men så er det altså fire andre dimensjoner, og disse vil KMD at vi skal måle, og de har vi tenkt å måle. Deltageraspektet ved demokratiet, deltagelse i ulike prosesser og politiske institusjoner, også utenfor valg, og det gjelder også sivilsamfunn, direkte demokrati, forskjellige kanaler hvor mennesker kan utøve innflytelse, også mellom valg. Det liberale aspektet ved demokratiet, rettsstat, beskyttelse av sivile rettigheter, forhindre at valgte ledere foretar overtramp. Hvordan snakker vi sammen? Hvordan diskuterer vi politikk? Hvordan kommer vi frem til politikk? Det deliberative aspektet ved demokratiet. Og så til slutt, hvordan er politisk innflytelse og ressurser fordelt? Egalitære demokratiaspekter. Så dette er de fem dimensjonene som vi ønsker å måle. Vi ønsker å ta da inn brukermål som allerede finnes fra før, for det finnes veldig mange gode mål fra før. Og vi skal da søke å måle disse fem dimensjonene, ikke bare på nasjonalt, men også på regionalt og lokalt nivå. Og det vanskeligere gitt at det færre mål fra før. Men det er en ambisjon, det er noe vi skal gjøre. Vi skal trekke på eksisterende mål fra ulike kilder, og så skal vi hente inn nye data på de aspektene ved demokratiet som vi ikke har målt på. Så her er da vårt begrepstre. Slik ser det ut, bare for å vise dette beistet. Vi har disse fem forskjellige dimensjonene av demokrati, og så er det da flere underkomponenter, og under hver komponent her ligger det veldig mange helt konkrete indikatorer. For eksempel formelle deltakelsesrettigheter vil stemmerett være viktig. Praktiske hindre for deltakelse kan være sånne ting som hvor har man mulighet til å stemme på valgdagen, mulighet for forhåndsstemning, men også det at ingen banker det opp på veien til valglokalet, som et praktisk hinder for deltakelse. Så her er det mye som skal inn, og veldig mye av dette er ting vi har tenkt og diskutert og jobbet oss frem til, som ikke har blitt målt tidligere. Så er det da igjen bare for å illustrere valgdemokrati, så har vi kommet til en hel rekke helt konkrete indikatorer eller som vi ønsker å bakke inn. Trekker på eksisterende datasett. Varieties of Democracy, VDM-datasettet, er allerede nevnt flere ganger. Vi henter veldig mye av eksisterende data derifra, fra internasjonale kilder. Men det er også flere veldig godt tilpassede demokrati
mål eller databaser, både som ser på institusjonelle forhold, politiske eliter, men også på innbyggernes holdninger, som Sirianne skal snakke litt om senere. I tillegg er det en rekke Norge-spesifikke kilder, så selv om vi ønsker å lage en bred demokratiindeks som kunne i prinsippet ha blitt brukt i Sverige eller Danmark, så skal vi faktisk måle Norge, og da kan vi trekke på alle disse flotte norske dataene som finnes der ute fra før. Hvordan ligger jeg med tiden? 5 minutter? Ja, jeg kan klare meg på 3 også, kan Sirianne få 2 ekstra, tror jeg. Så nå har jeg allerede nevnt disse eksisterende kildene, og det vi nå har gjort da, i prosjektet, er at vi har satt i gang en enorm leteaksjon etter å ha ryddet opp i hodene våre, hva er det vi mener med demokrati? Helt ned på komponentnivå så har vi begynt å spørre hva slags type indikatorer, hva slags type spørsmål er det vi trenger data på. Og samtidig som vi har gjort det, så har vi gått igjennom bredt hva er det som finnes der ute av data. Så nå sitter vi og matcher og prøver å finne ut okay, hva er det vi allerede har relativt gode mål på av det vi ideelt sett skulle ønske oss at vi kunne måle. Og så er jo spørsmålet, hva gjør vi med de resterende tingene vi ønsker å vite noe om? Hva gjør vi for eksempel om vi lurer på hvor enkelt eller vanskelig er det i praksis for partier som ikke er representert på Stortinget og får mediedekning på politikkforslag i en valgkamp? Det sier noe om barrierene for deltakelse. Det sier noe om konkurransen i et demokrati. Vel, det vi har tenkt å i all hovedsak trekke på er en ekspertsurvey. Så vi kommer til å plage flere av de som sitter i det rommet her med e-poster og forespørsler om å svare på spørsmål av vanskelige spørsmål av denne typen på skalaer fra 1 til 7, for eksempel, som skiller veldig godt i toppen. Det skal ikke være sånn at Norge automatisk får maksimal score uansett. Og da er det jo veldig viktig å spørre veldig mange, fordi så, hvis man spør en ekspert som bruker er veldig kritisk og alltid tenderer mot midten, selv om ting egentlig er veldig bra, så er det veldig farlig å hvile på kun den ekspertens score. Så da ønsker vi å spørre veldig mange. Så vi har håp om å få sendt dette ut til minst 200 stykker, og så får vi se hvordan vi gjør det i praksis med oppdelingen av områder og den type ting. Men tanken er å spørre veldig, veldig mange. Så fange opp ulike aspekter som ikke dekkes av eksisterende data, trekke på dybdekunnskapen til eksperter på det norske politiske systemet, og da ha indikatorer som skiller godt i toppen. Forskere, journalister, så det kan komme mail til deg også, og byråkrater kan også risikere å få denne surveyen. Så da skal jeg gi ordet til Sirianne. Bare starte med å si tusen takk til både Vitenskapsakademiet og Akademiet for yngre forskere for invitasjonen til å presentere her. Som allerede har blitt nevnt her, så har vi dessverre ikke så mange funn nå. Det er et prosjekt som i aller høyeste grad er pågående, og planen er å bli ferdig egentlig i løpet av 2022. Men selv om det kanskje er litt kjedeligere for dere, så er det jo veldig fint for oss å få muligheten til å presentere det her tidlig. Vi ønsker å få så mye kommentarer som mulig egentlig på et tidlig tidspunkt for å kunne inkorporere det i prosjektet før det på en måte er for sent. Så dette er jo en flott anledning til å forhåpentligvis kanskje få kommentarer fra de andre panelene og kanskje også fra dere andre i salen. Så som Karl-Henrik har vært inne på, så er jo liksom en motivasjon for det prosjektet her er jo å si litt om hva vi kan strekke oss mot, hvilke aspekter hvor vi kan gjøre det enda bedre i det norske demokratiet. Men en annen ting er jo selvfølgelig også å kunne si litt om hva som er de sårbare punktene. Og det er jo dessverre sånn at det er veldig vanskelig å si noe om hvor de svake punktene med demokrati egentlig ligger før demokratiet allerede har begynt å forvitre. Det er ofte da man ser hva som er utfordringene, hvor kanskje smutthullene i institusjonen er, når et demokrati allerede har begynt å forvitre. Problemet er at da er det ofte på mange måter nesten for sent, og forvitringsprosessen har allerede satt i gang. Så jeg tror det er viktig å lære av de demokratiene som vi har sett forvitre i dag. Hvilke utfordringer er det de har opplevd? Hva er det som har skjedd der? Så jeg tenkte jeg skulle i løpet av de neste 15 minuttene si litt om
valgt ut noen spesielle utfordringer vi har sett i andre land, og si litt om i hvilken grad vi ser de samme utfordringene i Norge. Jeg skal si litt om hva vi kanskje da kan forvente, og finne hva forventningen vår er i det prosjektet. Så det her jo sikkert de fleste av dere klar over, at man tenker jo ofte at vi i dag er inne i en slags bølge av demokratisk forvitring globalt. Og det er jo ikke bare en tabloid overskrift, det er noe som de aller fleste mål på demokrati viser på en eller annen måte. Så her ser vi målet for liberalt demokrati fra dette Videm-prosjektet som Gal-Henrik snakket om. Og på venstre side, så den tjukke svarte linja, det er da gjennomsnittsnivå i verden i liberalt demokrati. Og vi ser jo at den linja har på en måte vært ganske flat i siste årene, og til og med kanskje litt tegn på at den har gått ned. Og i hvert fall på høyre siden, hvor vi i tillegg da vekter for hvor mange mennesker som bor i hvert land, i stedet for bare å ta gjennomsnittet basert på antall land i verden, så ser vi jo enda mer tegn på at det er en slags nedgang i det globale gjennomsnittsnivået i demokrati, og hvor mange mennesker, ikke minst, som utsettes for denne forvitringen i demokrati. Og hvis vi ser litt nærmere på hvilke land som har blitt utsatt, så på den figuren her, langs y-aksen, så ser vi liberale demokratinivå i 2020, mens langs y-aksen ser vi demokratinivå i 2010. Så det vi altså ser her er at alle landene som ligger under linja, er land som har opplevd en forverring i demokratinivå de siste 10 årene, mens landene som ligger over aksen har opplevd en forbedring. Og en ting vi ser her er jo at mange av de landene som ligger under aksen er ganske store land. Liksom. Vi ser Brasil, vi ser India, vi ser USA. Og på grunn av det så regner vi en slags beregning som går på at det er ca. 1/3 av verdens befolkning som på en eller annen måte er rammet av denne demokratiske tilbakegangen i dag. Men en annen viktig observasjon, vi ser at flere land som ligger under aksen her, er land som har vært relativt demokratiske før de startet denne forvitringsprosessen. Vi ser Polen her, vi ser Ungarn, og vi ser til og med USA. Så hva er det på en måte som har skjedd? Og i stedet for å gå gjennom, på en måte, det er veldig mye som kunne blitt sagt om hvilke utfordringer de landene har stått ovenfor, men jeg har valgt ut 4 hovedpunkter. Og bare for å understreke, jeg kunne lagt til langt flere her. Men en viktig utfordring vi har sett i mange av de landene som har opplevd demokratisk forvitring, er at vi har sett at det har blitt en økning i hvilken grad makten er ulikt fordelt. Så makt, politisk makt blir stadig mer ulikt fordelt, både globalt og i ulike regioner i verden. Og det å på en måte måle hvordan makt er fordelt i et samfunn er jo veldig, veldig vanskelig. Men dette er et forsøk på å gjøre det av Videm-prosjektet igjen. Og dette er et type mål som rett og slett spør ekspertene. I hvilken grad mener du at makt er ulikt fordelt på bakgrunn av kjønn, på bakgrunn av det man kaller sosial gruppe, som egentlig går med på etnisitet, og på bakgrunn av sosioøkonomisk status, eller sosioøkonomisk bakgrunn. Og jeg var selv med å skrive en rapport som en del av Videm-prosjektets årlige rapport for noen år siden, og da ble vi egentlig ganske positivt overrasket når vi så at det faktisk har vært en ganske betydelig forbedring i hvilken grad makt er ujevnt fordelt på bakgrunn av kjønn. Så makt ifølge dette målet i hvert fall, så blir makt på bakgrunn av kjønn, det blir mer og mer jevnt fordelt. Og ikke minst så har vi ikke sett så veldig mye nedgang i det selv i de siste årene, hvor det har vært en ganske sånn kraftig demokratisk forvitringsprosess. Så det virker ikke som det har gått asymmetrisk utover kvinner, i hvert fall ifølge dette målet. Men en ting som står ganske tydelig ut er dette målet som går på hvorvidt makt er ujevnt fordelt basert på sosioøkonomisk status. For det første så har det nesten ikke vært en forbedring siden 1970, og i tillegg så har det kanskje til og med vært en nedgang de siste årene. Så en veldig tydelig indikator her er jo dette med at makt på mange måter henger sammen med sosioøkonomisk bakgrunn. Dette kan ha å gjøre med pengers innflytelse i politikken, for eksempel. Penger har mer å si hva gjelder finansiering av valgkamp, og kanskje også sosioøkonomisk status henger mer sammen med evne og mulighet til å påvirke politikken, til å påvirke beslutningstaging, og til å kanskje til og med stille til valg og bli representant selv. Så hvordan ser det ut i Norge da? Som vi vet jo, i Norge så er jo Norge økonomisk ulikhet er relativt lav i Norge, sammenlignet med andre land. Det samme gjelder tilgang på for eksempel utdanning, mye mer jevnt fordelt enn i andre land. Men hvis vi ser på disse samme målene i Norge, så ser vi også, i hvert fall ifølge igjen, at det er ifølge Videm-målet, og dette kan jo vi gå veldig mye mer inn på i vår analyse. Men ifølge dette målet så er det faktisk tydelige tegn på at dette målet som går på makt
som er ujevnt fordelt på bakgrunn av sosioøkonomisk status, det er blitt forverret også i Norge, for det er den røde linja. Så det kan tyde på at kanskje er dette noe vi også burde studere nærmere i norsk kontekst, og kanskje maktfordelingen i Norge, og dette med pengers betydning er noe som absolutt i politikken, absolutt er noe som blir tatt mer på alvor i Norge også. Og en annen indikasjon på at kanskje pengers rolle i politikken kan bli, kan fortsette å være problematisk, og kanskje bli mer problematisk også i fremtiden, er dette med at i Norge så har vi faktisk ikke noe tak på privat finansiering av politiske partier. Og det er relativt uvanlig sånn i europeisk sammenheng. Det målet, den figuren nederst til venstre der, er internasjonal ideas mål på partifinansiering, og hvis det finnes et øvre tak på hvor mye en privat donor kan donere til et politisk parti. Og da ser vi alle de landene som er enten mellomblå eller mørkeblå, har en eller annen form for begrensning på det. Men i Norge så har vi ingen begrensning på dette. Og det er noe å være obs på, og dette er noe som vi også kommer til å ta med i vår analyse. For å gå videre, så en annen veldig viktig ting vi har sett er jo at når flere demokratier har forvitret i ulike land i verden, så er det som regel demokratisk valgte ledere som har kommet til makten gjennom et valg, og som så gradvis har konsentrert makten i egne hender. De har på en måte underminert demokratiet fra innsiden, i stedet for at det for eksempel har kommet et kupp, et militærkupp som har kuppet systemet utenifra. Og det disse lederne ofte har gjort, er at de har økt og konsentrert makten i egne hender ved å underminere de institusjonelle begrensningene som egentlig skal begrense lederens eller partiet som vinner sin makt. Og det de gjerne gjør er å utnytte institusjonelle smutthull som ligger der, i et forsøk på da for eksempel undervurdere, underminere kanskje grunnloven, kanskje det juridiske systemet, og kanskje til og med Stortinget som egentlig skal begrense makten. Og så er spørsmålet, hvordan er det i Norge? Finns det noe smutthull i Norge? Og det er jo noe vi skal se nærmere på, men en ting som er interessant er jo dette med at vi egentlig ikke har, eller ikke har, et selvstendig organ i Norge som skal godkjenne det norske stortingsvalget. Så i Norge så er det egentlig Stortinget som godkjenner sitt eget valg. Og det fungerer jo ikke sant fint så lenge vi har et storting og har politikere som etterfører demokratiske prinsipper. Og så kommer jeg tilbake til det om et minutt, i hvilken grad vi egentlig har det. Men dersom man plutselig får en politisk leder, eller et parti, eller et stortingsflertall med langt mindre forpliktelse til demokratiske prinsipper, så er det et potensiell smutthull som kan benyttes for å trekke et system i en ikke-demokratisk retning. En annen mulig indikasjon på at disse begrensningene, institusjonelle begrensningene på politisk makt kanskje ikke er helt vanntett heller i Norge, er dette målet fra Democracy Barometer, som er et annet type måte å rangere demokratier, spesielt av høykvalitetsdemokratier på. Og de har et mål som egentlig går på balansen mellom da begrensningene på Stortinget og begrensninger på regjeringen. Så det er et slags mål på maktbalansen. De ser på ting som for eksempel i hvilken grad de ulike institusjonene har vetomakt over hverandre, hvorvidt det finnes en slags gjensidig godkjenningsmekanisme av beslutninger, og i hvilken grad de ulike institusjonene har muligheten til å stille mistillitsforslag til den andre institusjonen. Og her ser vi i sammenlignet med bare, her bare la jeg til noen tilfeldig andre land. Norge er absolutt ikke verste land her, men vi er ikke flinkeste eleven i klassen heller. Mange land skårer langt høyere enn Norge. Så det her er liksom et mål som vi vet ikke så veldig mye om hva de på en måte egentlig har lagt vekt på i akkurat dette målet. Men det er noe vi på en måte kan se nærmere på i vår vurdering, og kanskje se nærmere på noen av disse aspektene for å si mer om hvordan Norge ligger an der. Og så et annet viktig poeng, når vi går tilbake til disse lederne vi snakket om tidligere, i land som Ungarn, i land som Polen, i land som USA, som gradvis har konsentrert makt i egne hender. Så en ting de har gjort er jo, som vi var inne på, å bruke disse smutthullene i institusjonene til å tilranne seg mer makt. Men en annen ting de også langt på vei har gjort er jo egentlig bare å ignorere institusjonene i det hele tatt, rett og slett bare forbigå de. Og da er det jo egentlig langt på vei et spørsmål om hvilke
demokratiske normer ligger egentlig hos elitene. Og institusjonene kan aldri bli så veldig mye sterkere enn de aktørene som inngår i systemet. Og hvilke normer og hvilke prinsipper de har, og hvilke grad de er villige til å avvike fra demokratiske prinsipper, heller enn å følge de uformelle normene som ligger i systemet. Så det er jo for eksempel veldig viktig at politikerne ikke da bare undergraver institusjonene. Det er viktig at de systematisk er opptatt av å ikke undergrave opponenters legitimitet, respektere politisk debatt, respektere at det er en politisk opposisjon der. Det er viktig at politikerne er veldig, veldig, har en sterk forpliktelse til fredelig maktoverføring, og at politikken skjer på en fredelig måte. Det burde jo på en måte være åpenbart i et norsk system, men det er ikke nødvendigvis det i andre land. Og også være åpne for på ingen måte begrense i hvilken grad den politiske opposisjonen har rettigheter og tilgang på å fungere som en faktisk politisk opposisjon. Så tilsynelatende så er jo norske politikere har et relativt høyt nivå av både respekt for og ha på en måte internalisert disse demokratiske uformelle normene som er så viktige som ligger der. Bare senest i går kveld, da jeg holdt på å forberede denne presentasjonen, så gikk Erna Solberg ut etter at Carl I. Hagen hadde kommet med et råd om at kanskje det ikke egentlig var nødvendig at regjeringen trekker seg automatisk, men kanskje vente til regjeringen blir felt. Det er ikke nødvendigvis et udemokratisk forslag, men poenget her er at Erna Solberg da gikk veldig kjapt ut og la vekt på dette om at det er et veldig viktig demokratisk prinsipp og for så vidt også en tradisjon i Norge for at regjeringen automatisk trekker seg og at den overgangen til en ny regjering er fredelig og veldig organisert og det ikke er noen sånn, politiske spill som bakes inn i den overgangsprosessen. Så det er jo på en måte et veldig godt tegn. Samtidig, en ting som hvis vi akkurat snakker om politiske eliter, så per definisjon så vil de politiske eliter og politiske representanter, de vil jo byttes ut. Mens institusjonene er jo forhåpentligvis, så tenker man at institusjonene er der for å være stabile, de skal fortsette å være der, mens politiske eliter vil byttes ut med jevne mellomrom, og det vil komme nye politiske eliter til, det ligger på en måte i demokratiets natur, og vi har ingen garanti for at vi får politikere i fremtiden med svakere demokratiske prinsipper. Så her trenger vi egentlig mer forskning også på norske elites demokratiske normer. Og det her er jo spørsmål vi da kan inkorporere også i vår ekspertsurvey som Karl-Henrik snakket om. Vi vil stille ulike spørsmål til disse ekspertene som vi inkluderer i surveyen vår. Og for eksempel spørre i hvilken grad de er enige i utsagn som at valgte politikere i Norge aldri benytter politisk verv for privat gevinst, at man aldri benytter offentlige instanser for å angripe eller straffe politiske motstandere, også for eksempel alltid søke kompromiss. Forsøker å søke kompromisser med politiske motstandere. Noen av disse elementene går jo på aspekter ved valgdemokrati, andre går med på aspekter ved dette deliberative demokratiet som Karl-Henrik var inne på. Og så til slutt, vi har jo snakket om disse lederne og partiene med autoritære tendenser som har kommet til makten og konsentrert makt i egne hender i ulike land. Og det vi har sett er at mange av de har fortsatt å være i aller høyeste grad populære selv etter at de har kommet til makten, og selv etter at de også for så vidt har vist sin sanne autoritære natur. Selv etter at de har undergravet demokratiet langt på vei, så fortsetter folk å stemme på de. Så spørsmålet er om dette da tyder på at befolkningen i veldig mange demokratier kanskje også har en relativt svak oppslutning om demokratiske prinsipper. Og det her har jeg ikke tid til å gå inn på i detalj, men kort oppsummeringen er at det er en stor debatt fortsatt. Noen forskere, som Munch og FOA, som kanskje noen har hørt om, fikk veldig mye oppmerksomhet for noen år siden, da de gikk ut og argumenterte for at spesielt de yngre generasjonene i veldig mange demokratier har en veldig svak og mye svakere forpliktelsesdemokrati enn det vi egentlig skulle ha trodd. Men det er veldig mange forskere igjen som har vist at dette kanskje egentlig ikke holder, og de har påpekt at denne fallende støtte for demokratiet blant noen unge, det er egentlig bare i noen få europeiske land, mens i de fleste europeiske land så er den yngre generasjonen har faktisk ganske høy støtte til demokratiet.
Og et annet poeng her at det at man sier at man misfornøyd med dagens politikk betyr ikke nødvendigvis, eller misfornøyd med dagens demokrati betyr ikke nødvendigvis at man ikke støtter opp om demokratiske prinsipper, men det kan like gjerne bety at man for eksempel misfornøyd med det politikken som kommer ut av et demokrati. Mange unge for eksempel opptatt av klimaendringer, opptatt av økonomisk ulikhet, og føler kanskje ikke at myndighetene har levert på de punktene, men det betyr ikke nødvendigvis at det demokrati i seg selv man har problemer med. Og så er jo et spørsmål, en ting er jo at man kanskje sier at man synes demokrati en bra eller en ikke bra ting, men en veldig viktig ting å studere er også hvorvidt man villig til å bytte demokratiske prinsipper mot andre politiske hjertesaker som man veldig, som enda mer opptatt av, som for eksempel klimapolitikk, som for eksempel innvandring. Hva hvis du dukker opp en kandidat som villig til å love deg drømmepolitikken på et eller annet område som man veldig opptatt av, men dette en kandidat som samtidig kanskje villig til å undergrave visse demokratiske prinsipper. Ville en norsk velger stemme på disse kandidatene? Det har man i hvert fall funnet tegn på i USA, at amerikanske velgere villig til å stemme på selv en kandidat som villig til å gå ganske på akkord med demokratiske prinsipper. Så til slutt, hva med nordmenns forpliktelser til demokratiet? Det er også noe vi på en måte gjerne vil trekke inn ulike survey-data på. Sammenlignet med disse studiene i Europa og USA, så de tyder de fleste studier på at nordmenn skårer veldig høyt på disse spørsmålene om hvorvidt vi mener demokrati en bra ting. Og det faktisk også veldig få tegn på at nordmenns støtte til demokratiske verdier har gått ned, selv ikke blant de yngre generasjonene. Men så har jeg et spørsmål igjen. Er nordmenn kanskje også villige til å oppgi litt demokrati i bytte med, mot en hjertesak? Og så er det også dette spørsmålet med når verden, hvis det norske samfunnet blir stadig mer polarisert, gjør det at vi kanskje er litt mindre villige til å forsvare demokratiske verdier når den politiske opposisjonen da står enda lenger unna politisk enn det man gjør selv. Så det er også momentet vi skal ta med oss inn i spesielt det momentet som da går på demokratisk kultur. Tusen takk begge to. Det var jo helt nydelig. Nå skal vi sette ord over til Jette Kristensen og Lene Westgaard Halle, som begge skal få 3 minutter hver til å kommentere det vi nå har hørt. Det er alltid like skummelt å gi 3 minutter til politikere, for det er ikke alltid at de er like flinke til å holde det. Vi satser på at det går bra. Etter det har skjedd, så skal de da joine Cyrano og Karl-Henrik i en panelsamtale, som var i cirka 20-30 minutter. Og etterpå så vil det åpnes for spørsmål og kommentarer fra salen. Det ble jo etterlyst her noe innspill til Tinde, så bare ha det i bakhodet mens dere hører på. Men først, Jette Kristensen med oss fra Bergen over video. Hun dukker snart opp. Hun tidligere stortingspolitiker for Arbeiderpartiet. Hun har sittet i utenriks- og forsvarskomiteen på Stortinget. Og i flere år så har hun faktisk vært valgobservatør i ulike land for Europarådet. Og hun utdannet statsviter fra Universitetet i Bergen. Lene Westgaard Halle nåværende stortingsrepresentant for Høyre. Frem til år så var varemedlem i NATOs parlamentarikerforsamling og medlem i energi- og miljøkomiteen på Stortinget. Og hun også statsviter fra UiO. Så vi er godt representert her i kveld. Da gjør vi det. Vi starter med Lene. Vær så god. Men dette er jo fantastisk spennende det dere holder på med, og det blir nesten litt sånn der ekstra, det er veldig, veldig spennende. Men sånn hverdagen som stortingspolitiker så opplever jeg jo veldig mange av de tingene dere forsker på, fra en parlamentarikers side, og det er litt interessant. Det er jo på godt og vondt. Mye på vondt, egentlig, i de siste årene så har vi jo sett at det har kommet en del utfordringer som ikke vi har hatt tidligere. Internett er kjempefint, sosiale medier er kjempefint, men for demokratiet så byr det på en del utfordringer. Vi ser veldig sterk grad av polarisering, vi ser veldig mange hatytringer. I politikken så opplever vi masse trusler. Vi har jevnlig dialog med både PST og Sikkerhetstjenesten på Stortinget. Og det var litt sånn aha-opplevelse for meg da jeg kom på Stortinget, hvor ekstremt det faktisk var. Så vi er vant til å få drapstrusler, det skjer ganske jevnlig, det er en del av hverdagen vår. Og det er sikkert for meg som har vært politiker i mange år, så er jo det litt sånn, ja vel, it comes with the territory. Men hvis du er ny og ung da, og en av de unge i begynnelsen av 20-årene som kommer inn på Stortinget, kanskje er innvandrer, kanskje er klimapolitiker, hvis du i tillegg er innvandrer, kvinne og klimapolitiker og ung, da er det bare å holde seg fast, for å si det sånn.
Så det er ganske tøft. Vi opplever også i sosiale medier at folk lar være å ytre seg, og det synes jeg litt sånn interessant i et demokratiperspektiv, for det får vi en del tilbakemeldinger på. Det veldig, veldig mange som sier det at jeg helt enig med deg, jeg mener masse om dette, men jeg skal aldri skrive noe i sosiale medier, jeg skal aldri skrive et avisinnlegg, fordi da blir jeg målskiva for det jeg ser at dere politikere en målskiva for i dag. Så det ser vi. Vi ser ganske store problemer med rekruttering i politikken, som er... Og dette har jo ikke jeg forsker jo ikke på det, jeg bare en skarve politiker, men vi ser det i større grad enn tidligere da, at vi har problemer med å rekruttere unge folk, særlig lokalpolitikken, ikke nasjonalt, men lokalt, fordi de ønsker ikke, hvis du skal velge mellom å være mamma da, hjemme med ungene dine på en hverdag, eller du skal sitte i et kommunestyremøte hvor du vet du får masse hat og hets i etterkant, så velger du å være hjemme med ungene dine. Det veldig enkelt. Vi ser jo også ganske stor forskjell på når det gjelder netthets og hat, at kvinner og menn får litt ulike tilbakemeldinger. Menn får vel sånn all over mer, men der går det mer på sak, mens på damer går det veldig mye på person. Det går på alt fra hvordan du er, hva du er utdannet som, slash ikke utdannet som. Jeg får hele tiden høre hvor forferdelig statsvitenskap er, fordi jeg jobber med klima på Stortinget, og da har jeg jo ikke rett til å uttale meg om klima, for jeg er jo ikke, kommer jo ikke fra noen matnatt bakgrunn eller noen ting, så det ja, får man klar beskjed om ganske ofte. Gjerne av folk uten utdannelse, riktig nok. Og så synes jeg det interessant å høre om institusjonenes verdi hvilende på våre liksom, elitene skuldre. Jeg må innrømme at jeg kjenner meg ikke veldig som elite når jeg sitter på Stortinget. Det er veldig norsk på Stortinget. Alt er veldig egalitært på alle mulige vis. Og det uttrykket med pølser og politikk, det er noen ganger, så er jeg glad for at dere ikke ser hvordan vi lager politikk også. Men jeg tror særlig det poenget som du, Siran, var inne på med norske politiske eliters demokratiske normer, synes jeg veldig interessant, for jeg ser jo at noen av kollegaene mine har litt annen tilnærming til det enn det jeg har, og det, hvis vi har mange av den typen politikere på Stortinget, hvis vi hadde fått det, altså jeg tror jeg veien dit ganske lang, men hvis vi hadde fått det, så er jeg ikke helt sikker på om vi rustet for det, for å være helt ærlig, og det synes jeg ganske skremmende. Litt sånn til slutt, for meg, det sikkert fordi jeg en del av eliten selv, da, men jeg kanskje mer bekymret for tilliten til på den ene siden demokratiet, selv om det ligger bra i Norge, men også tilliten til vitenskap hos velgere, særlig fordi jeg jobber på klimafeltet, tror jeg. Den utfordringen med å forholde seg til fakta, og ha faktaorienterte debatter, og faktisk tiltro til vitenskap og forskning, den er ganske utfordrende. Og der har jeg sett et veldig skifte de siste årene, som jeg synes er utfordrende, som jeg håper dere kan bidra til å hjelpe oss, stakkars politikere, med. Og tusen takk for at dere ville presentere de foreløpige funnene. Takk også til deg for å dele dine refleksjoner. Jeg er jo i en litt annen posisjon. Jeg er forhenværende politiker. Jeg var politiker frem til med fredag. Nå er jeg ikke det. Så nå skal jeg ikke være en sånn politiker som forteller andre politikere hva de skal gjøre. Men jeg har jo selvfølgelig noen refleksjoner knyttet til de funnene som er blitt gjort for de. Vi som politikere i Norge, for om det vi bruker det uttrykket, vi har et ansvar for å sette dere selv i stand til å ivareta de demokratiske forpliktelsene senere. Hvis så skulle skje, som nemlig at det kommer noen politikere med et mindre demokratisk sinnelag enn det som er dagens politikere, så må man ha systemer som binder opp mot det, som lager en verden mot det. I dag har vi, som funnene viste, en del systemer som fungerer greit fordi at vi greier. Det må vi slutte med. Vi har noen systemer i Norge som vi ikke ville anbefalt andre land å bruke. Dere var innom den ordningen der Stortinget godkjenner seg selv, for eksempel. Dere var også innom valgfinansiering. Jeg mener at det er noe som vi er nødt til å rydde opp i. Ikke fordi at det i dag ikke fungerer. Ikke fordi at det i dag er udemokratisk i Norge, ikke fordi at vi er utstedet fullmakter via riksvalgstyret som jeg leder etter valg i år. Ikke fordi at det i dag resulterer i mindre demokrati, men fordi at det kan være risiko for at det oppfattes mindre demokratisk, og fordi at det ikke er et system som man vil anbefale andre å gjøre. I tillegg så er det sånn at det riksvalgstyret som jeg nevnte, som er det systemet som vi har valgt som ordning for å behandle klager etter valget, dele ut utjevningsmandater og utstede fullmakter.
I dag er det et system som består av representanter eller partiene som sitter på Stortinget. Det er utnevnt av Kongen I statsråd, og man godkjenner og behandler klager på en måte som gjør at man egentlig kan si at man godkjenner seg selv. Jeg skulle, jeg som leder Riksvalgstyret, skulle jeg forklare dette systemet for valgobservatører fra OSSE. Det var ganske interessant. Særlig siden etter jeg var ferdig å snakke, så sier de «So you're telling me that you are appointed by the king, and you guys are also politicians, and you're giving en godkjenning to yourself?» Det høres ikke ut som et perfekt system, og det ikke et system vi ville anbefale til andre. I tillegg så det også, også det som den viktigste dimensjonen da, at vi har fått påpakninger av Europarådet, vi har fått påpakninger av internasjonale organisasjoner om å rydde opp I dette. Derfor det avgjørende for Norges rolle ute å rydde opp. Fordi at dersom vi ønsker å gjøre noe med den demokratiske tilbakegangen som vi har vært igjennom nå I fremleggelsen, dersom vi vil ha en stemme om rettsstatsnedbyggingen I Polen for eksempel, om innskrenking av sivilsamfunn I resten av verden, eller om den enorme valgkampfinansieringen som foregår I Georgia, der den rikeste mannen I landet så seg eier et av de største partiene. Hvis vi med overvisning skal si noe om dette, så må vi også følge de internasjonale lovene og reglene som ligger der. Ikke for å reparere noe I dagens Norge, men for å hindre at dagens Norge, eller morgendagens Norge blir mindre demokratisk, og gi oss selv en mulighet til å snakke med større overvisning ute når vi jobber for å bekjempe demokratisk tilbakegang I Europa, som et av de store, største utfordringene I tillegg til klima, som vår generasjon står overfor. Så det å rydde opp dette, mener jeg veldig viktig og avgjørende. Og så kommer vi sikkert til samtalen også innom med oss som politikere og enkeltpersoner sin rolle og ansvar I en demokratisk debatt eller samtale. Jeg mener at noe av det viktigste vi kan gjøre å ikke misforstå om hverandre med vilje. Noe av det aller viktigste dagens politikere kan gjøre for morgendagens politikere og for en demokratisk åpen samtale å ikke lage motsetninger mellom mennesker som ikke finnes. Fordi at det skaper splittelse, og splittelse noe som kan utnyttes av aktører som ønsker å destabilisere det norske demokratiet. Så det en tjeneste vi kan gjøre oss selv, og det som kommer senere. Og da får vi også som en bonus en mer behagelig offentlig samtale. Tusen takk, Lene og Jette. Da kan vi invitere opp Sirianne og Carl Henrik til panelet. Det jo egentlig veldig fint at vi har to politikere her, fordi de sitter med hands-on kunnskap om det som Sirianne og Carl Henrik egentlig da forsker på. De har noen erfaringer med seg som veldig illustrerende. Så jeg tenkte kanskje at jeg skulle sparke I gang denne samtalen med et spørsmål til politikerne. Jeg lurer på, hva demokratiets tilstand I Norge I dag, sett ifra deres ståste på det politiske spektret, sett ifra Arbeiderpartiet og sett ifra Høyre? Hvordan ser demokratiet ut I Norge I dag? Jeg kan begynne med deg da, Lene. Ja, nei, det jo litt som dere var inne på. Altså, den nedgangen vi ser internasjonalt ser vi jo ikke I Norge på samme måte, heldigvis. Og det jeg veldig glad for. Men det litt det jeg nevnte I kommentaren min I sted, dette med vitenskap, fakta, altså de utfordringene som der, oppleves nok av oss som sitter på Stortinget som ganske store. Det å klare å ha vitenskapsbaserte eller faktabaserte debatter vanskeligere og vanskeligere. Og det gjør det jo dessverre lettere for veldig mange politikere å ta snarveier da, fordi du vet at det ikke fakta som har makta lenger, det retorikken. Så hvis du blir en riktig god politiker, så skal du ikke være vitenskapsmann eller kvinne, du skal være veldig god I retorikk. Og så skjønner jeg at det alltid har vært sånn I politikken, men jeg opplever at det har blitt litt verre da, de siste årene I Norge. Og det, selv om vi som befolkning har tillit til demokratiet, så opplever jeg at den siden av demokratiet veldig, veldig utfordrende. Den polariseringen, intense
debatten, netthat, altså behovet for faktisk.no. Selv om jeg ser at folk på ytrefløyene stoler ikke på det heller, for de har voldsomme konspirasjonsteorier om hvem som står bak. Så det kanskje det jeg ser som en størst utfordring. Men føler du at den polariseringen verre på høyresiden enn på venstresiden? Nå burde jeg selvfølgelig si nei, men jeg opplever det, ja. Jeg opplever at ytre høyre fløy, altså dem som PST har vært ganske tydelige om at det vokser, og det mer aktivitet hos, opplever, litt sånn subjektivt, da, i hvert fall jeg personlig, som veldig mye mer aktiv og veldig mye mer truende. Og det bekrefter vel også litt sånn bakgrunnstall som faktisk denne har også, at det mye mer aktivitet og mye mer polarisert på ytre høyre fløy, enn andre deler av skalaen I politikken. Hvordan ser demokratiet ut fra den politiske venstre siden da, Jette? Jeg må jo flyve og si at jeg ikke politiker lenger, men jeg var det frem til på fredag, så da gikk jeg jo av som stortingsrepresentant. Men jeg husker det enda. Bra. ja. Og jeg synes at demokrati i Norge, helt for det første, du spørte hvordan ser det ut? Vel, for det første så kan vi se det nå I en mye større grad enn det vi gjorde for 15 år siden. Fordi sosiale medier har blitt demokratisert, på godt og vondt. Det betyr at disse konspirasjonsteoriene som vi nå inne på, eller de ikke fullt så konstruktive tilbakemeldinger og så videre, de fantes før også. De kom bare I snirklete skrift I posten. Men nå kan alle se det. Vi som politikere, politikere har jo en beskyttelse mot det som ulovlig. Når det alvorlige trusler mot vold og så videre, så det et apparat som kan beskytte politikere. Men det som dere lennes bekymring om hva gjør det med den offentlige samtalen når dette synlig? Lager du en terskel for å bli med I den offentlige samtalen hvis du ser andre bli utsatt for å bli misforstått med vilje eller utsatt for hets og så videre. Jeg ikke så bekymret for dagens politikere. Jeg tror de har gått en ganske hard vei og lært seg hvordan man skal navigere I dette. Så kan man stille seg et spørsmål om det bra eller dårlig. Men det jeg bekymret for det tallene vi ikke vet. Vi aner jo ikke hvor mange innlegg som kunne blitt skrevet, hvor mange politikere vi I dag ikke har, hvor mange debattanter vi ikke har. Så det bekymringen. Men på den positive siden, så har vi jo også flere tiltak for å åpne opp demokratiet. Jeg synes det flere spalter der det mulig å skrive, det flere steder der stemmen din kan bli hørt. Trønderdebatt, bare for å trekke frem et eksempel, jo et direkte demokratiserende prosjekt for å få flere til å skrive og sin mening, det når også ut til flere. Så at flaten blir større, flere stemmer høres, sånn at det offentlige samtalen, hvis demokratiet skal være et mål på det, så tror jeg ikke det bare dårlig, men Men det noen institusjonelle ting som jeg mener vi må rydde opp I, som jeg var inne på I innledningen min, og det jo blant annet om at dersom jeg ønsker at andre land skal følge internasjonale lover og regler for hvordan man skal innrette valg, så må vi gjøre det selv. Det gjenkjennbart fra det dere har fra forskningssiden, Sirianne og Karl-Henrik? Ja, for det første så det jo veldig interessant å høre Lenas perspektiver fra innsiden knyttet til dette med netthets, polarisering, trusler og ikke sant, hvordan det faktisk føles på kroppen. For det har jo for det første ikke sant, det kan ha den effekten at færre ønsker å delta I politikken, færre ønsker å være representanter, færre ønsker å stille til valg, sånn at det reduserer ikke sant, polen med potensielle talentfulle mennesker som ønsker å bidra til politikken. Og det andre effekten det kan ha, det jo at denne polariseringen og hardere fronter kan jo også, det har vi sett en del forskning som tyder på, kan legge til grunn for at typ mer sånn mer autoritære krefter, udemokratiske krefter, kan på en måte komme til makten nettopp på grunn av det. For det noe med at når frontene blir så steile, så har begge sider I det politiske landskapet har mye mer å tape på at motparten kommer til makten. Og det gjelder både blant elitene, plutselig står man mye lenger unna de politiske motstandere på andre siden av politiske spektrumet, fordi frontene blir så mye steilere, og polariseringen kan trekke
trekker på en måte begge kanskje politiske sidene I hver sin retning. Og det gjør jo da at det å på en måte tape et valg koster mye mer hvis motparten står veldig mye lenger unna deg politisk enn hvis man på en måte begge litt nærmere sentrum. Og det har vi også sett mer forskning på at innbyggere, jeg var inne på det litt I sted, til studie fra USA, om at amerikanske velgere har en mye større sannsynlighet for å stemme på selv kandidater som kanskje har litt udemokratiske tendenser, hvis man som velger veldig langt ute på den ene fløyen. For da ser man igjen motparten mye mer som en trussel. Man ser velgerne som stemmer på det andre partiet som mer av en trussel, og man ser det andre partiet og elite som representerer det partiet som mer en slags sånn eksistensiell trussel. Og så jeg også enig, veldig enig I det poenget som Jette kom med, som jeg ikke kan egentlig sies nok ganger, at en veldig viktig grunn til at det norske systemet fungerer, som Jette sa så fint, fordi politikerne greie. Fordi politikerne I Norge, I hvert fall til nå, og det virker jo som at dere langt på vei fortsatt også opptatt av demokratiske prinsipper, og opptatt av å forsvare det demokratiske systemet, og følge de demokratiske, også uformelle spillereglene som ligger der. Men ikke sant, vi har på en måte svakheter ved institusjonene som ligger der, både hva gjelder begrensningen av makt, vi har også vært både Jette og jeg var inne på dette med partifinansiering for eksempel. Så det norske systemet vårt veldig sånn prisgitt av at politikerne på en måte fortsatt de vi har I dag, og det vi ikke. Det ingen garanti for at vi fortsetter å ha dere I fremtiden. Så det et veldig viktig poeng. Jeg kan prøve å ta tak I noen andre punkter. Jeg må bare først si tusen takk for flotte, se bak meg på skjermen også, for flotte kommentarer, og egentlig veldig, veldig glad for å høre det som blir trukket opp også, for dette, det mer konkrete momenter, nå rakk ikke jeg å gå inn I disse boksene som var oppe på PowerPointen, men dette nettopp momenter som dere har nevnt, som vi har vært veldig opptatt av å måle og legge til ekstra mål på. Ikke minst knyttet til dette med sosiale medier, som på en måte representerer en annen type, et annet forum for dialog da, enn mer tradisjonelle medier og dialog man har for eksempel I Stortinget eller I kommunestyrer. Jeg tror det ganske, selv om ikke jeg sitter på liksom, forskningsbelegget her nå, at det mange sterke polariserte debatter, og at det på noen front eller noen områder går I gal retning, det det ganske, ganske åpenbart. Så det noe vi har diskutert mye. Jeg skal si at jeg sjekket disse forskjellige demokratikomponentene rett før jeg kom hit. Altså, hvordan skårer VDM Norge på deliberativt demokrati? Det sånn at det har gått litt ned de siste årene. Men det har det gjort over hele linja. Så Norge ligger da faktisk på førsteplass. Ikke det at disse rankingene jo veldig usikre og sånn. Men sammenlignet med andre land, så den offentlige samtalen I Norge god. Fokuset på å diskutere sak, respektere motargumenter, alle disse momentene som går inn I det deliberative demokratiet. Men hvis jeg skulle sette fingeren I været og si om det går i riktig eller gal retning, så ville jeg også vært enig altså at jeg tror I hvert fall ikke det har gått I riktig retning. Så. Det var en veldig interessant studie av danske statsvitere nå som så på dette med hvorfor det sånn at folk oppfører seg så dårlig I sosiale medier? Altså, hvorfor debatten på den måten? Det sånn at vi på en måte tenker på en sånn gammel langbein-tegnefilm, når langbein setter seg I bilen, så blir han en helt annen person. Liksom, snille langbein blir superaggressiv. Det var ikke tilfelle. Altså, de som var, for å bruke et sånn sterkt begrep, drittsekker I det virkelige livet, også drittsekker på sosiale medier. Det bare at de så mye mer synlige. Det de som driver debatten, det de vi ser, og de setter premissene for debatten på en helt annen måte. Og det er viktig å være bevisst på. Så det et av de momentene vi har snakket om, hvordan måler dette her, og ikke minst hva slags konsekvenser har det for at politikere stiller til valg, at de tør å si det de mener, som veldig viktig for at valg skal fungere etter intensjonen, at det skal være reell konkurranse. Vi klarer ikke å finne den beste politikken hvis ikke vi kan si hva vi mener. Og ikke minst, hvis det nå slår ulikt ut, hvis det vanskeligere å være kvinne, være innvandrer og være ung, med tanke på hets, og disse gruppene stiller sjeldnere opp til kommunestyrevalg og stortingsvalg, så har vi et problem med fordeling av den politiske makten fremover.
dette er viktig. Og så vil jeg også slå et slag for det å være føre var og tenke på Jettes poenger med å tenke på smutthull og være klar over at situasjonen kan endre seg. At vi skal tenke, selv om man verdens beste linedanser, så det veldig fint å ha sikkerhetsnett. Jeg tror det eneste man bør tenke på, som jeg vet mange statsviter og andre vil være opptatt av, at hvis vi begynner å bli for formalistiske, så kan det gjøre noe med dette smøre, limet denne tilliten i det norske samfunnet, hvis alt skal gå etter boka. Så det en balansegang mellom å ha sikkerhetsnett, ha domstoler, ha egne instanser som passer på, versus det å ha en politikk som flyter godt og høy tillit. Så det noe, det er et viktig sånn ekstra moment, men i all hovedsak så jeg helt enig i det poenget at vi har en del å rydde opp i. Jette, du nevnte politikernes ansvar i et demokrati, altså hvilket ansvar politikere har med å flytte valg og demokrati nærmere velgerne. Har du lyst til å bare utdype det litt? Hva slags ansvar mener du politikerne har? Det er et tredelt ansvar. For det første så har man et ansvar for å gjøre politikkutvikling relevant. Hvis det er sånn at politikerne ønsker en stor bredde organisasjon, så må det oppleves relevant å være med i den organisasjonen. Det man må ønskes velkommen, man må føle at engasjementet sitt betyr noe. Man må føle at det å levere inn politiske forslag, at de ender et sted. Hvis ikke, så er det jo ikke vits i, for hvis man melder seg inn i et politisk parti, å være med. Så det å gjøre partiorganisasjonen relevant og tilgjengelig for medlemmer, det er viktig internt i de ulike organisasjonene. Politikerne har også et ansvar for måten de fører ordet på. De er jo veldig ofte en del av den politiske debatten på sosiale medier selv. Og da er det en ting som det går an å være oppmerksom på, og det er, for det blir så helt åpenbart å holde seg til fakta, ikke misforstå med vilje og så videre, men det å ikke tillegge motstanderen konnotasjoner i den forstand at hvis jeg hadde sagt, ja Line, det mener du selvfølgelig, fordi at sånn er du. Det å beskjele motstanderen med sånn er det på grunn av at sånn, det mener du fordi at du har det og det kjenner, du kommer der og derifra, du bor i den og den bygde eller byen, du kjører bil, du kjører ikke bil, du liker det eller det. Det å ta vekk de personlige tingene rundt argumentasjon, det mener politikere er et ansvar for å gå foran og gjøre. Og man snakker om saker når man diskuterer med hverandre. Fordi det gir også et fotavtrykk. Og så har politikere også et stort ansvar om å følge de reglene vi selv lager, og også følge de internasjonale spillereglene som de lager for andre. Det var gjennom tidligere, men med Norge, vi er helt avhengig av at så mange land som mulig rundt oss er så demokratiske som mulig. Nå er det land som faller såpass mye på demokratiske indekser at EU har sagt at det nærmeste er verre eller ikke verre for en union. Når en EU sier at vi er en union av demokratier, så er man jo avhengig av at de aller fleste landene i unionen er demokratier. Men hvis vi skal ha en stemme inn der, så må vi også følge de internasjonale reglene som er pålegget andre å følge. Karl-Henrik? Bare følge opp akkurat det poenget med de internasjonale reglene og hvordan vil man designe et nytt demokrati hvordan vil man designe institusjonen hvis man hadde begynt i dag. Den debatten veldig relevant i mange andre etablerte demokratier også. USA tenker jeg kanskje det beste eksempelet. Når man ser det utenfra så virker det jo helt. Så dette var slutten av 1700-tallet og sikkert fornuftig da, men hadde du designet et demokrati på nytt så ville du ikke gjort det på denne måten. En del ting du hadde gjort annerledes. Og dette faktisk et bredere poeng, altså når man har demokratier som har fungert lenge og godt, og man ikke har opplevd kriser, så det en sånn status quo-tendens i disse systemene, hvorfor fikse noe som ikke ødelagt. Så hvis man ser blant annet på noe så konkret som politisk kontroll over valgkommisjoner, altså election monitoring boards på engelsk, så det ofte sånn, hvis man ser på hvordan de i praksis fungerer, versus hvordan de juridisk ser ut, eller hvordan man skulle, hvis man skulle kode det, sånn, basert på hvordan institusjonen har satt opp, så det en del
avvik, altså det gjelder da spesielt etablerte demokratier som har eksistert lenge. Altså, vi har ikke hatt behov for å designe disse institusjonene på en sånn måte som vi ville gjort I et helt nytt demokrati, og derfor har de fortsatt å være sånn. Så det å ta det opp jo vanskelig å endre det, men vi bør være obs på det. Mm. Lena, ser du notere? Ja. Jeg satt og tenkte meg selv at den forelesningsrekken, den vil jeg gjerne høre, hvordan designe det perfekte demokratiet. Det synes jeg hadde vært veldig interessant, og det er jo litt den der tilnærmingen. Altså jeg merker, særlig når vi I NATO-møter, da, er en sånn interessant arena, for der ser du jo alle, sånn du forestiller deg en italiener, eller sånn du forestiller deg en japaner, for de møter også, alle fordommene innfris, og når du sitter I møter hvor tyrkere og grekere diskuterer internasjonal politikk, så skjer akkurat det som du forventer at skal skje. Og det at designe det perfekte demokrati, når du har utgangspunkt I hvor forskjellig alle land det tror jeg hadde vært veldig, veldig spennende. Men jeg ble veldig glad når du sa altså, det må være formalistisk, og det å klare den balansen mellom å lage kanskje firkantet formalistiske systemer versus tillit, og det at liksom ting funker, den balansen tror jeg veldig viktig, og jeg synes vi fikser det sånn noenlunde godt I Norge akkurat det der, men jeg deler litt Jettes bekymring om at det noen ting som vi burde ha ryddet opp I, og så vil jeg si sånn helt til slutt, altså vi snakker mye om polarisering og debatt og hvor brutal debatten har blitt I dag, men det som ikke kommer så veldig godt frem, det hvor god debatten egentlig mellom politikerne på Stortinget, altså på tvers av partier på Stortinget, hvor gode venner vi hvor god dialog vi har, hvor god samtale vi har, hvor den komiteen som jeg har sittet I nå, fantastiske mennesker fra absolutt alle partier som har sittet der, konstruktive, løsningsorienterte, og vi har veldig mye bedre dialog enn det som kommer frem I pressen, fordi det jo ikke så veldig interessant å skrive om at vi gode venner og foreslår masse ting sammen, men vi gjør noe egentlig det, altså I Norge, og det merker jeg ganske stor forskjell på I Norge og når jeg rundt internasjonalt I delegasjonene, så skal jeg være veldig diplomatisk, men Christian Tybring-Gjedde leder for den delegasjonen, NATO-delegasjonen, og det fungerer kjempefint. Vi I den delegasjonen, vi snakker kjempegodt sammen. Christian og jeg diskuterer aldri klimapolitikk, for eksempel, for det vet vi at det funker ikke. Men vi snakker kjempegodt sammen, og når jeg møter de andre landene og politikerne derfra, så gjør ikke de det. De har en helt annen dialog og en helt annen tone seg mellom enn det vi har I Norge, og det mener jeg kanskje en av de store styrkene ved det norske demokratiet, da, den relasjonen mellom politikerne I Norge, for den veldig fin. Mm. Så norske politikere kjekke og grei. Ja, ikke bortsett fra når dere skriver om oss I pressen. Ja. Vi må hjelpe dere ned litt. Ja, egentlig. Sirianne. Ja. Det kjempeviktige poenger som kommer her. Det også noe som vi på en eller annen måte burde prøve å fange opp I vår tilstandsanalyse, og så få fram dette med ikke bare liksom, kulturen I den offentlige debatten, eller blant innbyggerne, men også kulturen liksom, innad, kanskje også litt bak kulissene på Stortinget og mellom politikere. Og det også kanskje, helt avgjørende for liksom, hvor velsmurt demokratiske maskineriet egentlig og kan fortsette å være. Og litt sånn relatert poeng som også går til et spørsmål som du var inne på, hva egentlig politikernes ansvar. Og Jette var inne på dette med at politikerne har et ansvar om å kan sørge for at demokratiet bevarer sin legitimitet, både overfor innbyggerne, men også at man har et ansvar å kanskje hele tiden ta avstand fra type, la oss si, utsagn som går I en litt kanskje udemokratisk retning, og hele tiden holde og passe på at man ikke går og støpper over en viss linje. Og en ting som jeg synes veldig interessant I Norge, jo at I Norge så har det på en måte blitt en sosial norm, som alle på en måte følger, hvor det på en måte det straffer seg egentlig litt å være udemokratisk. Det ikke noe man egentlig burde si høyt. Og så, som du var inne på, det kan hende at liksom, noen politikere, og du visste kanskje til og med om noen som kanskje ikke så forpliktet til demokratiske prinsipper liksom, dypt nede, men de fleste vil på en måte kanskje egentlig ikke si det. Og det går litt på det med å gjøre med at som vi var inne på, at Norge på en måte I en slags positiv spiral, dette vil ha en selvforsterkende effekt, at det en sterk sosial norm der ute, og normen ganske normdrevne, og vi på en måte egentlig ganske like, ingen liker å skille seg ut, og det at demokrati har blitt en såpass sterk norm som ingen på måte, vil gå offentlig ut og avdekke, og ingen vil på en måte innrømme at man kanskje egentlig tenker at dette med demokratiske prinsipper ikke så viktig. Det jo en veldig, veldig positiv ting, men det betyr også at vi kanskje egentlig ikke vet så mye om hva både politikere og innbyggere egentlig
preferanser der inne er dypt nede, det man kanskje sier på privaten og til nære kollegaer eller venner eller familie, fordi normen der ute er så, så sterk. Så det på både en positiv ting, det kan ha en selvforsterkende effekt, helt til det plutselig begynner å forvitre, og så plutselig kommer det frem at ganske mange egentlig ikke så forpliktet til demokratiet som man hadde trodd. Det jo den potensielle faren ved det, at man kanskje ikke vil uttale hva man det man egentlig mener, potensielt sett da. Tida raser fra oss. Jeg har lovt at vi skulle gi litt tid til en kommentar eller noen spørsmål helt på slutten. Det noen som har tenkt på noe? Noen som har en tilbakemelding til Tinde-prosjektlederen her som de har tenkt på? Ja, vær så god. Vi har til og med en mikrofon som du skal få. Ja, takk. Navnet Harald Valdresen. Tusen takk for veldig inspirerende foredrag og kommentatorer for både digitalt og her i salen. Det var det siste poenget som var fremme som jeg gjerne ville knytte en merknad til. Det utgangspunktet var en observasjon av at mange politikere fra ulike land nesten opptrer i samsvar med stereotypiene. Og samtidig så synes jeg det lå en underliggjende kritikk der om at det fungerer ikke så godt mellom politikerne og på andre måter i disse andre landene som det gjør i Norge. Det synes jeg en veldig interessant observasjon, og i det ligger det, tror jeg, et råd til den videre arbeid med dette prosjektet. Og jeg vil kalle det for et råd om å ta opp i seg et kontekstuelt perspektiv på demokratiutvikling, kanskje nesten et evolusjonært perspektiv. Altså rammevilkår, det samfunnsmessige rammevilkår, enten det er kultur eller økonomi og historie. Det jo det, om det en lærdom, ja, så former dette måten demokratiet fungerer på. Så skal du finne det perfekte demokratiet, så er det kanskje ikke den ene institusjonelle utformingen skal lete etter, men det som fungerer i den konteksten som de ulike land representerer. Det for eksempel ikke alle land som så heldige som Norge, at det høyt nivå av tillit, både mellom samfunnsbyggerne og mellom samfunnsborgerne, og mellom fra samfunnsborgerne til politikerne. Ja vel, det er slik det er. Men hva slags type demokrati er det da som kan fungere? Når det nå en gang er slik at tillitsnivået ikke er så høyt. Det synes jeg det er det, kanskje et av de spennende demokratispørsmålene som vi står overfor i dag. Fint med noen i panelet som har lyst til å svare eller kommentere på det. Karl-Henrik. Takk for det, Harald. I den tilstandsanalysen som det ligger nå, så er det veldig mange momenter som går langt utover de formelle institusjonene, så momentet knyttet til tillit, for eksempel, som jeg ikke personlig ville ha bakt inn i en demokratidefinisjon, det er allikevel noe vi måler og ønsker å ha med i en sånn større politisk kulturkomponent. Så noen av disse momentene som for så vidt er vanskeligere å sette fingeren på, og som kanskje ligger utenfor de formelle institusjonene, de vil bakes inn. Da ikke en årsaksanalyse egentlig, men som en del av liksom de tykkeste versjonene av noen av de sidene ved begrepet. Så i så måte så er det med inn. Men med tanke på det kontekstuelle, så er ambisjonen eller oppdraget egentlig i utgangspunktet er å lage en indeks som vi i prinsippet kunne tatt med til Danmark og spurt de samme spørsmålene og skåret Danmark på, eller reist tilbake 30 år i Norge og gjort det samme. Så selve definisjonen og målen skal ikke egentlig være kontekstualisert. Sånn, analysen av det kan jo godt være det, og årsaksanalyser skal vi ikke bedrive videre i akkurat det prosjektet her, men det kan jo gjerne andre benytte disse ganske rike målene til. Så skal det likevel sies at når vi da sitter med det norske demokratiet, så er det jo veldig lett da, at vi tenker på momenter som er spesielle for Norge. Og faren er kanskje at vi sitter og blir overfokusert på problemene, at vi får med for mange kritiske indikatorer. Så noe kontekstualisert, altså farget av konteksten vil nok målene likevel bli, men ambisjonen vår er å lage noe som vi kunne tatt med oss til Danmark eller til Tyskland og gjøre. Men så er det klart hva man gjør med det, hvordan man analyserer det, er jo en helt annen sak, og der kan det gjøres ulike typer analyser.
Da tid til ett spørsmål til, og da var det her som meldte seg først. Hvis det noen andre, da vil du gi ordet videre til damen der. Jeg heter Reidun Sirevåg. Jeg ikke statsviter. en av få. jeg har bare noe som jeg har lurt på, som jeg vet ikke om det relevant for dere, men jeg tenker på disse, når vi har folk fra Stortinget her, altså de som blir valgt inn på Stortinget, de jo først nominert av partiene. Og der ligger jo veldig mye makt. Og det som, og det har, jeg har aldri skjønt ordentlig at hvor mye makt egentlig det ligger der. Og det som interessant jo at jeg leser også i avisen at partiene blir, altså, blir færre medlemmer. Og hvis det medlemmene som med på å bestemme, så blir det jo, må jo det bli et problem. Og jeg lurer også på om man tar hensyn til, nå sitter du og sier at, at du mangler naturvitenskapelig bakgrunn. Og passer man liksom på å få en, et storting som sammensatt på en måte som både skjønner og forstår det som foregår? Men jeg tenker særlig på, på det med nominasjonene, synes det veldig interessant. Takk. Ja, Lene. Bare kommentere sånn raskt. Det et veldig, veldig godt spørsmål. Og den bekymringen jeg oppfatter i spørsmålet, den deler jeg. Nominasjonsprosessen i partiene... Jeg vil ikke kalle dem udemokratiske, men de ligger ikke så veldig tett opp til demokratiske heller. Det noen ganske få mennesker som bestemmer hva som egentlig skjer, og velgerne i Norge har veldig liten påvirkning på stortingsvalg. Lokalvalg noe helt annet, for der har du jo enorm påvirkning, et kryss og alt er endret, men til stortingsvalg så kan du i realiteten ikke endre listene. Og det jo sånn, la meg ta et eksempel. Hvis du skal nomineres da i en valgkrets, så det jo partiet ditt som bestemmer. Alle partiene har forskjellige nominasjonsprosesser, så det også jo litt sånn interessant, for det veldig ulikt. Men det ofte da, så det jo da en nominasjonskomité på fem eller kanskje syv mennesker som innstiller, og så det da nominasjonsmøte. Og disse nominasjonsmøtene jo i ganske stor grad rigget på forhånd. Jeg hadde Excel-ark med ganske god oversikt over hvem som kom til å stemme hva. Så de nominasjonsprosessene i Norge til Stortinget synes jeg ikke er spesielt åpne eller demokratiske. I Danmark er det veldig annerledes. Vi holder det i familien. Vi har en fetter som statsråd i Danmark, og der det jo helt annerledes. Mye større grad av påvirkning. Du nominerer, men der har du også velgerne mye større grad av påvirkning ved valget enn det vi har i Norge. Så de prosessene i Norge, jeg mistenker vel at vi som har vært stortingspolitikere lenge synes det fint å beholde det sånn, for da kan du systemet. Mens hvis du ny og ung, så det vanskelig å komme opp og frem også. Og det ikke noe sammensatt av hva du kan eller ikke kan, det helt eneste du tar hensyn til er kjønn og geografi. That's it. Jette, vil du gi en siste kommentar før vi avslutter? Jeg vil si at jeg deler den bekymringen som både Lene og spørsmålstiller tar opp. Det kan med fordel åpnes opp nominasjonsprosessen i partiene på en helt annen måte enn nå. Jeg tror de aller fleste partier tenker på representasjon. Man tenker på representasjon både geografisk, man tenker på sammensetninger av evner og kunnskap til en viss grad. Men jeg helt enig i at disse nominasjonsprosessene med fordel kan åpnes. Det gjør jo at politikerne kan avkreves mer overfor andre, fordi selv om man går til valg på et partiprogram, så er man jo også en personlig kandidat. Og det å be om tillit på en valgkrets, det en mye større oppgave enn å be om tillit et partilag. Så dette her går det helt sikkert mulig å åpne. Ellers vil jeg si tusen takk for en veldig interessant samtale og gode spørsmål. Hvis det går an å komme med et lite ønske til videre forskning, jeg vet ikke om dere tar imot requests, men det som hadde vært interessant å se på hva det som gjør at mennesker enten blir med i organisasjoner eller at forfatter, leser eller legger i avisen? Hva det som gjør at mennesker tar del i demokratiet vårt? Da kan man også se hva hinderet for å ta del i demokratiet. Det skal jeg gjerne litt å lese et kapittel om, men jeg kan glede meg til resultatene klarere. Tusen takk for en veldig interessant samtale. Tusen takk, Jette Kristensen. Jeg slenger meg på den. Takk for god samtale og interessante presentasjoner. Takk til Lene Westgaard-Halle, Siranne Dahlum og til Carl-Henrik Knudsen. Og takk for meg.